deiner Gud war mein Narr. Hei! Så godt å se deg! Er det du som skal starte på skolen nå? Gratulerer med det! Jeg heter Asbjørn. Jeg her i Skøyen kirke. Jeg holder på med en tegneoppgave i denne boka. Har du fått den boka i posten? Hvis ikke, så kan du få den på skolestartgudstjeneste søndagen etter skolestart. Dit du velkommen, hele familien din og alle som begynner i klassen din velkommen på den skolestartgudstjenesten. I denne tegneoppgaven skal man tegne med svart der det står 1. Med gult der det står 2. Med rødt der det står 3. Og med blått der det står 4. Gutten i kurven. En gang for lenge siden var Israelfolket slaver i Egypt. Selv om egypterne plaget dem, ble de bare sterkere. Da ble kongen i landet, farao, redd. Farao har befalt at hver gutt som blir født hos Israelsfolket skal kastes i elven Nilen. Vi må gjemme guttebarna våre. En mor la gutten sin i en kurv og gjemte den i sivet ved elvebredden. Guttens søster sto et stykke borte og passet på. Så, her kan ingen finne deg. Da kom faraos datter til elven for å bade. Hun hørte gutten gråte og fant kurven. Stakkars liten! Skal jeg hente en kvinne som kan passe på ham og gi ham bryst? Ja, gjør det. Kom! Slik gikk det til at gutten fikk leve, og at hans egen mor passet på ham for prinsessen. Da gutten ble større, gikk moren til slottet med ham. Her er gutten. Han skal hete Moses, for jeg har dratt ham opp av vannet. Han ble som en sønn for faraos datter. Da Moses ble voksen, flyktet han til et annet land. Der levde han i mange år som gjeter. Jeg vil ikke være prins når alle de andre er slaver. En gang gikk Moses gjennom ørkenen med sauene sine og kom til det hellige fjellet. Der viste en engel seg for ham i en tornebusk. Busken sto i lys lue, men den brant ikke opp. Moses! Moses! Ja, her er jeg. Kom ikke nærmere. Ta deg skoene. Stedet du står på er hellig. Jeg har sett hvor vondt folket har det. Nå skal du gå til dem. Jeg sender deg til farao. Du skal føre folket ut av Egypt. Jeg tør ikke. Hvem er vel jeg? Vær ikke redd. Jeg vil være med deg. Men når folket spør hvem har sendt deg, hva skal jeg svare? Jeg er den jeg er. Slik skal du svare. Jeg er har sendt meg. Da dro Moses tilbake til folket sitt i Egypt. Sammen med sin bror Aaron ville han befri dem fra farao. Hvordan tegning i den tegneserien synes du kulest? Sett et kryss i boka di ved den tegningen du synes mest kul. Du får ikke vite hvor jeg setter mitt kryss. Og kanskje du kan sette et annet merke ved den tegningen du synes mest skummel. Det var kapittel 1 i denne boka. Og 1, det ditt tall. Fordi det bare 1 som du. Og det deg. Du første klasses. Du skal begynne i første klasse. Og det skal vi feire på skolestartgudstjenesten. Jeg gleder meg til å se deg der, men så ses vi allerede i neste film, for da skal vi åpne kapittel 2.